Hei, jeg heter Gianpaolo Floris. Jeg er en uavhengig forsker i Årafall og grunnlegger av Enderlas.io. En ny og fantastisk måte å stoppe håravfall hos både menn og kvinner. Mennesker er langt i vei på utkikk etter en måte å stoppe håravfall, men i dag er det fortsatt altfor mange mennesker som har dette problemet. Og mange av dem vet ikke hvordan de kan stoppe det, eller tror at ingenting kan gjøres med det. Det er trist å se unge gutter som mister håret, og noen ganger rammes kvinner også av håravfall. Vi er her for å gi deg noe topp, og for å fortelle deg at det er en vitenskapelig basert terapi, men på samtidig helt naturlig som vil hjelpe deg å stoppe ditt håravfall fullstendig. Et viktig gjennombrudd har blitt gjort på dette området, og det har å gjøre med vitaliseringen i hårsekkene dine og hodebunnens tilstand. Vi har fantastiske nyheter for de folk som lider av håravfall, og hva vi kommer til å avdekke er noe stort og spennende. Det er noen som vil gi deg svar på spørsmål som: hvorfor faller håret av bare på toppen av hodet, men er fortsatt sunt og tykt i nakken og ørene? Vi vil gi deg svar på dette spørsmålet, og viktigst, gi deg løsninger for å holde håret sunt og tykt på hele hodebunnen. Vi vil gi deg en grundig forståelse av de virkelige årsakene til at håravfall oppstår, og hvordan man stopper det, uansett hvilken alder det startet. Vår misjon er å hjelpe deg å stoppe håravfall. Når du er desperat, når du prøver skjulet, når du tror at ingenting kan gjøres med det, og den eneste mulige løsningen er å bli skallet fordi ingenting kan fungere for deg. Så vent ikke lenger, for du kan ta det første skrittet og løse dette problemet en gang for alle. Besøk vår hjemmeside www.enderlas.io og lær hvordan du kan stoppe ditt håravfall i dag. Ha det bra!